Hallo folkens, så denne uken på Daily Vloggers TV er det vår uke. Så jeg hadde egentlig ingen anelse om hva jeg skulle gjøre denne uken, helt til jeg gikk gjennom leppestiftene mine her. Jeg har en sånn leppestiftbåler med 24 forskjellige leppestifter, og det er de leppestiftene jeg bruker mest. Og da bestemte jeg meg bare for at jeg kunne vise dere 5 av mine favoritter til våren. Fordi at jeg elsker våre leppestifter. Jeg elsker leppestifter i sterke farger, så 3 av de er sterke farger, og 2 av de er litt mer nøytrale. Så det er liksom noe for alle, egentlig. Og forresten så er alle drugstore-produkter bortsett fra den ene, så det er også ganske bra, egentlig. Så den første er en veldig nøytral en, og den her liker jeg utrolig godt. Det her er en Revlon Lip Butter i fargen Cotton Candy, og det er en veldig lys rosa farge, og ja, som dere kan se, den her har vi snakket om før. Den er veldig lite igjen i, på grunn av jeg liker den veldig godt, og på leppene så blir den bare en veldig fin lys rosa farge med masse glans, og den er kjempefin, og den kjennes faktisk ut som smør på leppene, og det er bare en utrolig deilig følelse. Ja, I don't know. I lenge så holder den seg sånn fin og glossy og buttery veldig lenge da. Nummer 2 er fra Maybelline. Dette er en Color Whisper i fargen Pink Possibilities. Den her er veldig fin. Det er en litt sånn korallrosa farge. Den ser sånn ut. Jeg liker den her veldig godt. Den er litt sånn sheer på leppene, så hvis du er en av de som ikke liker å gå med for mye farge på leppene, men har lyst på litt i rånne, så er jo den her veldig bra. På leppene blir det seende ut som en blanding mellom en lipbalm og en leppestift. Så konsistensen er veldig lett, og den varer faktisk overraskende lenge på også. Så ja, så er det over til de som er litt mer dramatisk. Og den første av de er en, hva det heter da, Wet n Wild Megalast Matte Lip Color i fargen Dollhouse Pink, I believe. Og den ser sånn ut. Den er veldig fin sånn der Barbie-rosa farge. Den er veldig blåtonet, og det er en veldig sterk farge, og jeg liker den veldig godt. Og det her er jo faktisk noe av det billigste du kan få tak i. Jeg kjøpte min på beautyjoint.com. Jeg er skikkelig overrasket over kvaliteten på de her. Hvis du liker matte leppestifter, spesielt i sterke farger og sånn, så burde du sjekke ut denne linjen her med leppestifter, fordi det er utrolig god kvalitet, og du får veldig mye for pengene, egentlig. Den neste må være min favoritt av alle sammen, og det her er en leppestift fra MAC, en matt en i fargen Candy Yum Yum. Den har sikkert alle sammen hørt om før. Det er bare en veldig fin, sterk rosa farge, som jeg liker veldig godt å gå med. Den ser bare kjempefin ut på leppene, og så varer den veldig lenge på grunn av at den er matt og sånne ting. Så ja, jeg elsker den, og fargen, det er den mest fantastiske rosa fargen noensinne, og jeg elsker rosa leppestifter. Den siste har jeg faktisk på meg nå, og det er enda en fra Wet n Wild. Det er også en av de megalast matte lip color leppestiftene, og den her er i fargen Carrot Gold, og det er en oransje farge. Den her ligner veldig på Morange av MAC, så det er en veldig sterk oransje farge. Jeg går ikke med den så veldig ofte, men når jeg først går med den, så elsker jeg den så høyt, og det er en av mine favoritter. Kvaliteten på den her er tilsvarende den andre som jeg snakket om i sted. Jeg har liksom satt meg et mål om at denne våren skal jeg gå med mer sterke leppestifter, og ikke bare drite i det på grunn av at jeg er trøtt om morgenen, liksom. På grunn av, tror du meg, jeg er kjempetrøtt om morgenen når jeg skal på skolen og sånn. Når jeg kom hjem fra skolen i dag, gikk rett og lå meg og sov i 5 timer, så våknet jeg opp klokken 8, så ja, men ja, dette her er i hvert fall 5 av mine favorittleppestifter for våren. Jeg håper dere likte videoen, og som alltid, hvis dere gjorde det, gi en thumbs up, for det blir veldig glad. Og så snakkes vi neste fredag. Ha det!